Forskere har jo en nøkkelrolle når man snakker om klimapolitikk, for man må fatte beslutninger basert på kunnskap. Og da er det veldig kjekt å invitere de som har mye ekspertise knyttet til transport og CO2-utslipp. Så da har jeg Kjell Werner Johansen. Du kan gå rundt der og stille deg foran den mikrofonen. Du er forsker på Transportøkonomisk institutt. Og vi har invitert deg her i dag for å intervjue deg om hvilke virkemidler som du mener at politikerne må legge vekt på og vedta om de skal nå sine egne ambisiøse mål. Og i fjor høst så ga TØI da ut en rapport som heter Kjøretøyparkens utvikling og klimagassutslipp. Det er en god rapport. Vi kan ikke lese den i dag, for den er veldig lang, men god, anbefales. Og den lagde dere på oppdrag fra Statens vegvesen. Hva er hovedkonklusjonene i den rapporten? Hovedkonklusjonen i den rapporten er at vi er nå i en situasjon, i hvert fall på personbilsiden, hvor det er introduseres i markedet, så kommer det så mange nye, nye modeller av ladbare biler de siste årene, at dette her begynner å få en betydning i bilparken. Vel og bra, likevel så er det sånn at bilene i Norge, de varer lenge, og det bør de gjøre også, for det er jo da atskillige ressurser som legges ned i å produsere disse bilene og resirkulere dem etterpå når de er oppbrukt, så liksom det tar tid før dette slår ut i nasjonale utslipp. Så vi har da sett på en sånn trendbane hvor man forlenger dagens avgiftsregime, hvor nok engangsavgiften er den viktigste faktoren som gjør at vi er, liksom er elbillandet i Norge. Det er et betydelig gap i produksjonskostnader fortsatt da, mellom elbiler og fossilbiler. Og det dekkes jo da opp i Norge ved at vi har veldig høye avgifter på fossilbiler, og det har vi jo nær sagt alltid hatt, og sånn sett så har vi hatt et fortrinn i det at vi har hatt noen avgifter å kutte i, sånn at vi har fått introdusert dette i markedet. På godsbilsiden er det atskillig tyngre. Der er det ikke noe sånn klar teknologi som er under introduksjon i skala, selv om det er forsøk og det er industriutvikling på det området, også rundt i verden med hydrogenlastebiler og hybridlastebiler som kjører, altså diesellastebiler som kjører på sånne delelektriske veier som trolleybussene gjorde de var rent elektriske, men det er altså en trolleylastebil med dieselmotor. Men før vi går videre inn i det som går på avgifter og virkemidler, så er også dere opptatt av det å gjøre noe med mengden transport. Ja. Kan du si noe om det? Nei, det er jo det man har vært opptatt av i klima- og transportdebatten vel, og virkemiddelanalyser fra rundt 1990 da, med Brundtland-kommisjonen og sånt, og tiltak som reduserer transportomfanget og flytter transporten over på mer miljøvennlige transportmidler. Og da har vi jo etter hvert funnet ut, blitt en erkjennelse av at for eksempel godstransporten så er det fint lite i den store sammenhengen som ikke er transportmiddelspesifikt. Altså veldig mye av godstransporten på skip i Norge, den foregår fordi at den kan foregå med skip. Det er stein og grus og bulkprodukter, råvarer til industrien langs kysten og ferdigprodukter ut. Jernbanetransporten, den kan gå der det er jernbane, og nesten all, bortimot all transport som går landverts i Norge, med jernbane, da, den har minst én tur på veien, så lastebilen er helt nødvendig. Hvis du hadde vært politiker da, og skulle velge mellom de virkemidlene som finnes for å få fortgang i det å kutte fra transportsektoren, hvordan vil du ha grepet det an, og hva vil du ha gjort først? Det var et veldig vanskelig spørsmål, for det betyr at man må prioritere, og det er jeg ikke så flink til. Men jeg tror når det gjelder akkurat klima, så tror jeg faktisk man må gjøre mange ting. Det er ikke noen quick fix, selv om vi nå liksom ser at det er noen teknologiske muligheter som gjør at vi kan oppføre oss akkurat som før, så tror jeg også man må gjøre andre ting. Det er ikke, vi har jo biodieseldebatten har jo vist det at man har jo oppdaget at vi kan ikke drive hele veitrafikken i Norge på brukt frityrolje eller hva det er for noen sånne avfallsprodukter. Og, ja, man må gjøre flere ting. Så men det er nisjeprodukter, man må jobbe på arealsida i byene med kollektivtransport der, og man må jobbe med kjøretøyparken, da, som vel er tema for
dette seminaret. Ja. Så det jo dette med elbilpolitikken, den jo stadig i spill. Det kommer alltid noen innvendinger og noen som har lyst til å ta den opp igjen, og nå hører man at den jo fredet frem til 2020 for så vidt. Hva mener dere på TØI mest virkningsfullt? Fritak fra engangsavgiften eller fritak for årsavgift og andre elbilgoder som rimelig parkering, fergetransport som rimeligere, rimelig bompenger og alt dette her? Jeg tror definitivt kjøpsavgiften viktigst nå, og har vært det til nå, og kommer til å være det i flere år fremover. Hvor lenge bør man beholde den avgiftsfritaket? Man bør kanskje vurdere å lette litt på lettelsen etter hvert, fordi at teknologien blir jo sannsynligvis bedre og billigere, sånn at det i mindre grad er nødvendig å ha alle disse ordningene. Og det er også sånn at disse ordningene som elbilen er fritatt fra, de har jo også andre formål enn å stimulere til elbilbruk. De skal jo for eksempel gi riktige kostnadssignaler til trafikanten om hva det koster å bruke veiene i form av støy og veislitasje og køer og sånt. Eller krav til veikapasitet, da, som er motsatsen av det å ha kostnader ved kø. I Norge så hører man veldig ofte i diskusjoner knyttet til klima at forurenseren skal betale. Og bør dette med, denne politikken knyttet til engangsavgiften, bør den kombineres med å skru opp CO2-komponenten for fossilbiler mer og mer? Ja, det er en kombinasjon som er virkningsfullt. Og et av de funnene som jeg som sånn litt nærrette transportforsker har funnet i denne rapporten her, er jo at liksom effekten av drivstoffavgifter, den vet vi jo. Vi vet fordi at vi har studert tidsserier, sånn historiske data i mange land og i forskjellige analyser i Norge og funnet at virkningen av drivstoffavgifter er veldig liten på bruken, for bilen er så fantastisk, unik transportmiddel at det skal mye til. Men nå ser vi at når vi får nye data, det er oppdatert til 2016 om bilsalg og sånt, så virker det som om en har den effekten at når man setter opp drivstoffavgiftene, så blir jo det enda mer attraktivt å bytte til disse utslippsfrie bilene, fordi at de er der, og når de løsningene kommer, så koster det ikke så mye. Vi har også bedre alternativer å velge til bensin og diesel. Dersom vi skal halvere utslippene fra transportsektoren da innen 2030, det var 13 år til. Hva må man gjøre? I hvilken rekkefølge? Den store jokeren her, sånn som jeg ser den store usikkerheten, er knyttet til de tunge godsbilene, om det kommer noe der. Jeg tror på personbilsiden så er man jo ikke sånn veldig langt unna da, til 2030 med å forlenge, liksom, hvis vi tenker oss at dagens trender forlenges med at disse bilene får bedre, etter hvert bedre rekkevidder og bedre sånn produsentpris fra industrien, at det kommersialiseres industrielt internasjonalt, så er ikke det så veldig langt fra noen løsning. De tunge godsbilene er nok atskillig verre, og det er den store jokeren, og hvis det ikke kommer noen gjennombrudd der, som er altså, det er jo ikke bare at dette her skal funke sånn i laboratoriet og på prototypestadiet, det må jo kunne rulles ut i stor skala. Så har vi en utfordring, og det er den store usikkerheten. Men er det teknologiutfordringer du tenker der mest? Mer enn politikk? Nei, det er vel begge deler, kanskje. Altså, nå har vi vel, er det sånn at man har bestemt seg for å liksom knipe ordentlig til og nærmest forby fossilbiler fra 2025 for personbilsiden, og i hvert fall ha et mål om at det kun skal selges utslippsfrie biler da, og fra 2030 på tungbilsiden, så forutsetter jo det at det er en industriutvikling mer globalt da, enn det vi klarer å få til her, som sørger for at det er økonomisk og teknisk mulig. Men vi gir oss ikke helt med tungtransporten. Hvis du var Vidar Helgesen og regjeringen nå, og du ser på virkemidlene som dere kjenner til, da, knyttet til tungtransporten, hva vil du ha gjort kjapt for å komme godt i gang? Ja, nei, jeg tror på. Dette vet jeg jo fint litt om, men tungtransporten er jo sånn, man er jo en annen situasjon der enn når det gjelder personbilen. Det er jo at man har ikke alle disse kjøpsavgiftene, så man kan ikke gi medlemmene til Geir Mo den fordelen at man tar bort noen kjøpsavgifter. Man må gjøre noe annet for å liksom stimulere null- og lavutslippsteknologi der. Og da tror jeg kanskje det at den her ideen om et sånn CO2-fond for næringslivet er en vei å gå, for det vil nok være et sånt gap i kostnadene som kan være betydelig i en del år fremover, selv om jeg vet at det finnes
optimister der og løsninger som ser ut til å kunne komme da. Men vi venter jo fortsatt på dem.